Hei alle sammen, og velkommen til en ny Clash Royale-video her på kanalen min. Jeg skal teste dekket til Nikki Vicky Plays. Nå har jeg endelig fått en nytt kamera også, så dette er veldig, veldig bra. Så jeg føler meg skikkelig, skikkelig giret nå. Uansett, dekket består av kjempe eliksirpumpe, heks, minipekka, freeze, tre musketerer, ildkule og ildånde. Så la oss hoppe inn i kampen, så ser vi hvordan dette her går. Ok, jeg glemte litt sånne ting, så derfor så det klippet rett inn i kampen. Jeg tar lykke til, som jeg pleier å gjøre, og vi spiller mot Alea nå. Litt spennende hva han kommer til å bruke. Jeg tenker at vi kjører musketerene bak her. Og så får vi da ta og backe de opp med ildånder. Nei, nå døver de. Bye bye. Ok. Da får vi heller ta minipekka foran der. Nå håper jeg minipekka gjør jobben sin. Skal vi sjekke om det... Nei, det går greit. Jeg får ganske decent damage på høyre side. Tårnet gikk ned. Vi setter ut til heks da. Jeg tror... Oi. Jeg trodde at han da ga opp. Jeg tenker at jeg må da ta og bruke freeze når dette her tingen kommer nærmere. Så da gjør vi slik. Sånn at, og så gjør vi den over der, sånn at bare de går ned. Sånn! Nå har jeg så klart ikke noe å ta ned denne her vakyren, så da får den litt damage på meg. Men det er helt greit, fordi jeg har jo tatt den høyre tårn. Vi tar og setter ut eliksirpumpen. Eller ikke. Jeg har ingenting som kan ta ut den der. Det er litt kjedelig. Oi. Ok, jeg har ikke noe valg enn å bruke den der. Sorry. Nå må jeg sette ut eliksirpumpe, fordi så har jeg litt, altså, å nei. Ok, da setter vi den ut der. Han tar ut min eliksirpumpe. Den er ganske kraftig, den lille saken der. Klarer vi å sette kjempen foran der. Og så setter vi ildkule bak, eller ildånden, sånn det kalles. Og så skal vi ta og freeze hvis ting kommer opp. Der. Så får vi i hvert fall greit nok damage på tårnet. Skal vi se. Vi har tre musketerer, så da setter vi ut tre musketerer der. Han kommer sannsynligvis å få ned tårnet der ganske kjapt, hvis ikke jeg gjør det veldig smart ting her. Greit nok. Vi kjører på med tingetang her. Fikk jeg ikke lov å kjøre på. Kom igjen da. Nei, det er ikke vits å bruke det der. Skal vi se, vi tar buffal og prøve. Nei, vi klarer ikke til å defende dette tårnet. Sånn er det. Skal vi han har lyst til å ta ned det venstre tårnet. Det er litt spennende å se om jeg faktisk klarer å få det ut. Nei, den er ikke noe farlig å bry seg om. Tenker å egentlig bare... Ta ut den der. Skal vi se. Bare freeze vi. Kom igjen. Oi, nå tror jeg ikke... Jeg vet ikke helt hvorfor jeg satt den veien der. Jeg skulle ikke ha gjort det, men greit. Skal vi se. Vi i hvert fall får... Ok, vi setter ut musketerene der nede. Vi fikk det til! Som du så, jeg visste ikke helt hva jeg gjorde, men samme av det. Vi klarte å... Ta ned tårnet. Neste dekk jeg skal prøve kommer fra Mathias. Og det består av raseri. Det består av ridder, nissetønner, babydragon, heks, inferntårn og ballong og pekka. Så vi hopper inn i kappen. Lykke til med en tommel opp. Skal vi se. Tusen takk, skriver han. Og bra spilt. Og da skal vi le tilbake. Og så tar vi takk. Så det er spørsmålet, hva begynner vi å bruke? Han kjører en slik en. Ok. Jeg tenker at vi bare kjører den der. Og så kan vi da backer den opp med... Skal vi se, backer opp den med en heks. Skal vi kjøre en baby dragon også? Oi.
Kom igjen nå, baby dragon. Nei, baby dragon. Hvorfor går du den veien der? Det var ikke det jeg ville at baby dragon skulle gjøre. Det er greit. Det er greit. Puste pent her. Okay, vi tar og bare setter ut en infernetårn der. Slik. Og så setter vi bare ut en par sånne nisser. Slik at jeg vil helst ha så lite damage som mulig på Venstertåren. Han kommer jo så klart med det. Jeg har ingenting som kan ta ut air. Det er litt kjedelig. Ok, vi kan bare charge den der nå. Så ser vi hva han kommer til å gjøre. Han kjører slik det der. Ok, da må vi sette heks i bakgrunnen. Kom igjen nå, heks. Dette er klar, du. Gjør jobben din, heks. Sånn, ja. Jeg skal ta og spare opp litt elixir. For det er jo ikke vits. Og han har jo vakyr. Hoggrider. Kom igjen nå. Nei, jeg klarte ikke å sette ut Inferno. Jeg kan ikke bruke Inferno. Alle brukte Inferno, altså. Jeg er ikke vant til det engang. Men nei, vi får i hvert fall ned noe damage. Det er greit for min del. Vi tar og pusher opp på venstre. Nei, høyre side blir det. Og så tar vi og bare... Ja, vi setter bare ut... Men hvorfor gjør ikke Inferno-tårnet mitt jobben? Ok, hva gjør han nå? Skal vi sette ut den der? Setter vi den der? Setter vi opp litt... Der. Skal vi sjekke om Pekkan får et slag i hvert fall. Kom igjen, veldig bra. Nå pusher vi hardt der. Pekkan går i hvert fall ned. Nå skal vi se hva han gjør nå. Gjør jobben din nå. Vær så snill. Skal vi se. Der ja. Jeg må bare sette ut nissetønnet også, så taper jeg. Veldig, veldig bra spilt, Kasper. Veldig bra. Oi, jeg må kanskje trykke det. Bra spilt. Hashtag tommel opp. Da tenkte jeg å avslutte episoden for i dag. Jeg håper dere likte videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like videoen eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter ned i kommentarfeltet til nye dekker jeg kan teste ut. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi det setter jeg stor pris på, og du kan bli en del av linselusene. Så snakkes vi. Ha det bra.